Jeg tenkte jeg først skulle si litt om hva en profesjon faktisk er. Og så har jeg lyst til å si at fortelle litt om forskning på lærerprofesjonen i Norge gjennom de siste årene. Og det er en ganske spennende fortelling, fordi at det har skjedd vanvittig mye på kort tid. Og det er derfor jeg har skrevet under punkt 4 at det er også en fortelling om en profesjon som har veldig god grunn til å være stolt av seg selv. Det har kanskje kommet litt igjennom i dag utifra det Bjørn har snakket om og det Øystein har snakket om, at elever er ikke lenger bare mottakere, men de er også mye mer aktive og kunnskapsutviklere. Og dette gjelder kanskje enda sterkere grad for den lærerrollen vi ser nå. At den måten å jobbe profesjonelt på som lærer i dag handler om at man ikke er mottaker av noe som er gitt fra noen andre, men at man i mye større grad er med på å utvikle den selv. Og så er det jo da det store spørsmålet, hva betyr dette for oss, og hvordan ser det ut i vårt profesjonsfellesskap, og der for min skole, der hvor jeg jobber. Bjørn har beskrevet kanskje, var det, jeg tror jeg festet meg ved en av dine første slides, hvor du sa noe om det store mandatet til læreren i dag. Hva slags oppdrag har vi i forhold til den eleven vi faktisk skal utdanne? Og da satt jeg og tenkte meg stille at det oppdraget er så krevende at det er nesten umulig for noen å få til. Det er liksom ikke grenser for hva lærerne skal ordne opp i, eller hva slags elever vi skal lage. Men da er det veldig viktig å tenke på at det er det ingen enkeltlærere som skal gjøre alene. Og det tror jeg er et sånn nøkkel for det jeg kommer til å si i dag. Ingen enkeltlærere skal ta det ansvaret alene, det gjør vi i fellesskap. Og det er kanskje en av bakgrunnene for den nye læreplanfornyelsen. Dette er fra NOU-en som da ligger til grunn for læreplanfornyelsen. Der dukker dette med profesjonsfellesskap ganske sterkt opp. Sterke profesjonsfellesskap på skolene er en forutsetning for å videreutvikle undervisningen, slik at den støtter opp om det elevene skal lære i fornyede fag. Så profesjonsfellesskap kommer tydelig frem der, og så reiser det videre til læreplanens overordnete del. Og her står det at alle ansatte i skolen må ta aktivt del i det profesjonelle læringsfellesskapet for å videreutvikle skolen. Det innebærer at fellesskapet reflekterer over verdivalg og utviklingsbehov og bruker forskning, erfaringsbasert kunnskap og etiske vurderinger som grunnlag for målrettede tiltak. Og det er faktisk første gang i historien at det er festet til læreplanene at man skal jobbe i fellesskap. Sånn at det er historisk litt nytt. Det betyr jo ikke at det er nytt at lærere jobber i fellesskap, for det har lærere alltid gjort. Men på litt forskjellige måter, og det har vært noen ganger mye og noen ganger lite, og noen steder mye og noen steder lite. Men nå er det faktisk sånn at alle skal jobbe i fellesskap. Jeg tenkte jeg skulle begynne med å bare si bittelitt om hva det vil si å være en profesjon. For når dette med profesjonsfellesskap nå er festet, da, hva betyr begrepet? Og hva er en profesjon? Det er en veldig kjent profesjonssosiolog som heter Andrew Obbutt, og han sier at profesjonene, they heal our bodies and save our souls. Og da kan vi legge til at they teach our children. De hjelper oss når vi er på kant med loven. De hjelper oss når vi trenger omsorg, fordi at vi har blitt så syke at vi ikke kan ta vare på oss selv. Eller når våre gamle foreldre er på sykehjem, eller når vi skal ta imot en baby, eller når vi har tannverk. Altså, profesjonene er der når vi er sårbare på et eller annet vis. Men profesjonene, de har også et annet kjennetegn, det er at de har en enorm definisjonsmakt. En profesjon handler overfor enkeltmennesker og bestemmer hva som er riktig å gjøre overfor et individ,
Når det individet kanskje ikke vet det selv, eller når andre ikke vet det. Det er profesjonene som kan bestemme hvem som skal flytte i fosterhjem, hvem som skal ha spesialundervisning, hva som er rett å gjøre overfor et barn. Hvem har lese- og skrivevansker? Hvem har atferdsvansker? Hvor er det ikke atferdsvansker? Det innebærer jo et kjempeansvar. Et annet tegn ved en profesjon er at de forvalter veldig store samfunnsressurser. Det følger jo enorme penger, altså summer, med det ansvaret. Hvem skal få uføretrygd? Hvem skal ikke få det? Hvem skal få operasjon? Hvem skal ikke få det? Hvem skal få erstatning? Hvem skal ikke få det? Det er de profesjonelle som har det mandatet. Og for å kunne ha et sånt samfunnsmandat, så må man inngå en slags kontrakt med et samfunn. Det betyr at vi som samfunn må jo ha tillit til de profesjonene som tar alle disse beslutningene på vegne av oss. Man gis rett og slett en enormt stor grad av tillit av samfunnet. Man får utføre kjerneoppgaver, men da må samfunnet også vite at profesjonen holder orden i eget hus. Vi må vite at en lege ikke bare tenker på å tjene penger, men at oppgaven er minst like viktig. Så må vi vite at det finnes noen standarder som gjør at man ikke pleier sine egne interesser, men at man pleier oppgaven. Det må finnes noen felles kriterier for utøvelse. Og det må samfunnet vite for at man skal ha tillit til profesjonene. Men det å holde orden i eget hus, det betyr jo ikke bare at man regner, altså at man har noen felles standarder. For det betyr også at man som profesjon beskytter seg litt mot for eksempel for mye politisk innblanding. Ikke sant? At det er ikke sånn at en lokalpolitiker skal bestemme hvem som skal få operasjon. Kanskje det er legestanden. Og så må man også vite at profesjonen beskytter seg litt mot veldig kraftige markedskrefter. Ikke sant? At kanskje teknologioperatører eller giganter ikke skal få bestemme hvem som skal få akkurat den hjerteoperasjonen, men at det ligger en faglige begrunnelser. Så det er noe med å beskytte seg både mot stat og marked, det er også et sånt profesjonelt anliggende når det gjelder å holde orden i eget hus. Men det er alltid et stort tema, dette med kampen mellom indre og ytre styring av profesjonene. Og derfor så har profesjoner også vært gjenstand for samfunnsforskeres interesse i all tid på et vis. Dere kjenner jo sikkert Michael Foucault for eksempel, eller Max Weber, kjente sosiologer. De har vært utrolig opptatt av profesjonene, men de har sett på det fra et sånt litt maktperspektiv, og vært opptatt av at profesjoner de har enormt mye makt og innflytelse, og de er mest opptatt av å passe, altså beskytte seg selv. Og så har man andre som har helt andre blikk på det. Så det er et veldig spennende felt, dette med profesjoner. Et annet kjennetegn er at ja, profesjonene anvender kunnskap på enkelttilfeller. Det betyr at man må ha noe generell kunnskap som er gyldig for alle, men som kan brukes på helt individuelle case. Ikke sant? Og det er i seg selv et veldig spennende spenningspunkt. Hva slags kunnskap er så generell, men likevel så anvendelig at du kan bruke den på det enkelte som aldri er likt, altså enkeltindivid eller enkeltcase. Og så kjennetegnes profesjonene av at man har en profesjonsspesifikk utdanning. Og derfor så er utdanningsinstitusjoner alltid veldig viktige for en profesjon. Man har en kvalifisering. Det betyr at hvem som helst kan ikke komme og si at jeg er lærer, derfor vil jeg jobbe i skolen. Det er en type sånn en beskyttet tittel på et vis. Og så er det også veldig viktig å huske at profesjon i seg selv, det er liksom litt oppsummeringen av dette her, det betyr en form for kollektiv. Det betyr at man har noen felles standarder som gjelder for den profesjonen. Det
alt er ikke opp til den enkeltes moral eller interesse, men at man har noen felles standarder for kunnskap, kanskje for etikk, men at man har laget noen spilleregler. Og derfor så er profesjonsfellesskap som begrep litt sånn smør på flesk, altså man sier det samme to ganger, for en profesjon er et fellesskap.